fra tidligere Nils Leidal. Det erklærer jeg mine forfedres grunn som fritt og uavhengig av Norge. Og hevder vår rett til å eksistere uten innblanding fra storsamfunnet. Hei, kjære Marit min. Prøvde du bare nettopp å ringe, eller har du prøvd flere ganger? Jeg elsker deg. Det var så frustrerende å ikke få kontakt. Det å holde på deg nå, det ikke kjærlighet. Jeg gjør hva faen jeg vil.